Ja, det var veldig kjekt å se så mange fremmøtte her i dag. Jan-Willy Folgerød og jeg er blitt spurt om å ha to foredrag, eller to innlegg da, om Folgerød sin historie. Og vi har samsnakket litt og delt det imellom oss, sånn at jeg skal begynne nå med en øversikt over historien på Folgerød nå. Altså tidslinjer og hva som har skjedd til hver tid, og da gjør jeg litt ord for at det er så fantastisk imponerende mye som har skjedd på Folgerød nå. Det er liksom bakgrunnen for denne, for oss som sier ja til dette, tror jeg da at en må ha lyst å spre da at Folgerød nå er ikke en alminnelig liten fylleplass, sånn som det ser ut i dag, med noen få hus samlet, og så går det en store vei forbi. Det er faktisk et sentrum for så mye spennende som har foregått her. Når en ser på den historiske linjen, så ser en det, og når en ser på de enkelthendingene som er helt unike, så ser vi det også. Så da starter jeg ut med et historisk overblikk, og så skal jeg etter hvert gå i gang med og ta et djupdykk ned i året 1650 på Folgerøyna. For akkurat i 1650 så var det en trolldomssak rettet mot en dame som bodde her. Så dere, og ut av det som er skrevet da om den saken, med rettsprotokollene finnes, helt utrolig nok, de startet, altså de som er bevart, startet i 1650, og derfor vet vi hva folk stod frem og sa om hun som de hadde midt blant seg, som ble klaget for å være trollkyndig, eller dame etterpå kalt for heks. Men altså, først litt om historien, de linjer på Folgerøyna. Er det vondt å høre meg nå? Det er litt sånn blåsing og sånn. Jeg skal prøve å holde den, Jan-Willy sa, jeg skal holde den på haken. Må vi gjøre det? Ja. Nå snakker jeg mens den skrur ned, sånn at den kan se om det blir litt mindre puff, puff og blåsing og lyd i det. Er det bedre nå? Det hørtes litt bedre ut for meg i alle fall. Ok. Tidslinjer først. Ja. Den ser dere bare helt smått nå, men det viktigste her har jeg prøvd å markere med farger. Det er sånn at Folgerøys historie begynte ikke 7000 som står her, det var der jeg fikk plass til, men 8000 før Kristus så startet historien på Folgerøyna. Og det startet med at det kom steinalderfolk i kanoene sine. De kom til denne delen av Bømlo, til liks med andre deler av Bømlo. Bømlo var nemlig en av de første befolkede stedene i Norge i det hele tatt, i lag med Øygarden og resten av Vestlandskysten og en del i Østfold. Men det som da foregikk her, jeg har litt lyst til at dere skal virkelig ta det inn over dere, for jeg synes det er helt imponerende. Det er da, i 7000, 6000, 5000, 4000, 3000, 2000, så bodde folk her hele tiden. Hele tiden så kom folk og slo seg ned her. Det er funn fra alle disse periodene. Og de var jo ikke fastboende, de var sånne nomadiske jaktfolk. Men de var her og tok seg til rette i den topografien vi har her og i det landskapet. Men enda bor i akkurat det samme. Jeg synes det er så utrolig stilig, og så viser det noe om... For det er jo disse folkene vi springer ut av. Sånn at alt vårt, hva skal jeg si, vår biologi, vår måte å tenke på, hva vi er redde for og ikke redde for, det springer jo ut av disse folkene, og da de opplevde sånn de hadde det. Det er derfor det er mye lettere for oss å være redde for umiddelbare fare, enn sånne fare som truer om 50-100 år, for eksempel. Som ville være forferdelig farlige for steinalderfolkene, nemlig ødelegging av naturen. Men ok, så kommer bronsealderen, jernalderen, vikingtid, og så skal vi i grunn bare konsentrere oss om den siste
Little blå biten og de 23 årene inn på 2000-tallet. Så historien er så kjempelang, og vi klarer bare å forholde oss egentlig, selvsagt, via historiske kilder, via skriftlige kilder. De andre har vi bare arkeologiske kilder til, så det er mye mer vagt for oss hva de holder på med. Men jeg synes det, for når vi viser nå disse oppslagene, så ser det ut som 8000 år er likestilt med de andre veldig korte periodene. Men husk på det, altså, den lange tida. Det er veldig mange løsfunn fra foreldre i Hamd i denne perioden. Jeg satt nett og så på en rapport som Per Fett, en arkeolog på Historisk museum, har skrevet på 60-tallet om funn på Bømlo, og Fondreino er kjempegodt representert. Ørevitsjof, Gamlestølen, rundt vattnet, Fondreidalen. Men problemet med at vi likevel ikke er så godt representerte som Søra Bømlo og Langevåg, er jo rett og slett at de arkeologene kommer ikke og grever ikke i, uten at det er noe som skal foregå, uten at noe skal bygges, uten at landskapet skal forandres. Og derfor så får vi ikke et fullt bilde av alle delene av Bømlo, ikke sant? Hva for noen deler som har mest eller minst funn. Men det er i hvert fall massevis av løsfunn, og det har, grunnen til at det vi vet er jo at folk på Fondreid Norge har vært flinke å registrere de og levere de inn når de fant de, i åkrene sine for eksempel. Må puste litt vekk fra denne her, for det er forferdelig pusting. Pusting, altså jeg prøver å holde pusten litt. Ok, sånn, det vi skal ikke fordjupe oss i dette, men dette er jo så spennende også da. Altså, sånn så det faktisk ut når de første folkene kom til Bømlo. Det vil si, hele Nordsjøen var tort land. Det var et land som de kaller for Nordsjølandet. Det er derfor de får opp massevis av arkeologiske funn når de driver med oljeboring ut i den grunne Nordsjøen. Og det fantes bare et norske renner som måtte øve for å komme til kysten som holdt på å bli isfri. For vi er tilbake til etter siste istid nå. Og isen der trekte seg sakte tilbake. Han startet først å trekke seg tilbake her hos oss, pluss i Østfold. Og det er derfor vi finner mest funn fra de eldste tidene her hos oss. Sånn i landsmålestokk da. Og det er jo litt interessant faktisk at det, på grunn av at han startet med å trekke seg tilbake så tidlig i her hos oss, så er nesten landhevingen ferdig hos oss. Så vi, når nå det smelter på polene og sånn, så drar ikke vi nytte av landhevingen som kommer til å skje, for eksempel i andre deler av Norge, for landhevingen hos oss er allerede ferdig. Mens for eksempel inni på Østlandet kommer landet til å heve seg voldsomt, og de slipper å merke så mye til at vattnet stiger på grunn av polsmelting framover. Men sånn så det ut. For eksempel i strand her på Fondreina. Da hadde de etablerte seg som regel i strand, for de kom med båter. Det var det som var den måten de fartet på. De hadde telt, og de levde omtrent sånn som tenker seg indianere gjøre. De hadde i små familiegrupper reknet med, men med muligheter for å treffes. Det var utstrakt handel, for eksempel på forskjellige typer stein som de utveksler, og de må jo ha truffes for å få finne seg kjæreste og sånt i andre familiegrupper. Sånn er utsikten mot Stord ifra Fondreino i de tidligste tidene. Rett her borte over flyplassen, der var det bare en isvegg når de kom. Det er litt flott. Der steg månen opp over isen i stedet for Stokksund. Ja, Stokksund også, selvsagt. Så må vi gå litt fort fram. Bronsealder. Og da har vi jompa allerede, som dere skjønner, 6500 år av gårde. Den er en periode når det blir mye mer tydelig at disse, for de er fremdeles nomadefolk her på våre kanter da, de har mye mer utviklet kultur, kan det virke som. Det er helleristninger, det er veldig flotte bronsearbeid,
og det gravhauger. Der har vi masser på Bømlo, bronsealdergravhauger. De har jo funnet mange og grovet de ut i bruområdet, for eksempel. Ja. Så kan vi gjerne land, så nå går vi litt fort. Da var jordbruksperioden godt i gang. Og den startet allerede i eldre steinalder, men det var ikke noe mye jordbruking her på våre kanter. Her var de fremdeles gjerne, i alle fall, at de kanskje hadde noe åkra, men de var fremdeles veldig knyttet til jakt, folkene som bodde her. Så det er en lang overgang, for vi har ikke så gode jordbruksområder. For eksempel Etne og andre store sånne jordbruksområder begynte å blomstre på denne tida. Men Foldrøyna har jo denne fantastiske topografien sin, som nå er mer en sånn bratte, steile sjølinja ned rett ned i sjøen, og så ikke så mye viker og sånt, men det er bare for at alle vikene og alle småfjordene og alt har forsvunnet med at sjøen har trukket seg tilbake og landet hever seg. For her er da bare rett og slett, dette er jo et moderne bilde fra Foldrøyhamn, men det viser jo da eide, det låga eide i mellom sjøen og Foldrøyvatnet. I bronsealder og i jernalder så var det en veldig grunne fjord. Altså i steinalderen hadde jo det vært en djupere fjord, og da stakk Høgestølen for eksempel opp som øya i dette i den veldig mye større innværfjorden. Men nå er vi kommet til at vattnet... hører han dårlig nå? Du gav ikke noe tegn til det. Nei, altså her er da vattnet trekt mer tilbake. Det er 6 meter djup fjord inn til Foldrøyvatnet. Og da finner vi jo det som er et fantastisk spennende funn. Brons- og jernalderfunn på Foldrøy, nemlig Helland Ostrabakke. Og nå har jeg måttet, akkurat nå når jeg gikk i gang med dette og forberedet å snakke her nå da, så sjekket jeg opp dette, og da opptakte jeg at sist jeg så på opplysninger om Ostrabakke. Og det, hvis jeg går nå tilbake forresten, ja, skal jeg bare gå tilbake og peke på. Peke med den gode pennen, ikke det? At det her ligger den helleren som vi snakker om nå. Den heller som var busett i bronsealder og i jernalder. Og den heter Ostrabakke. Og det er et helt unikt og spesielt funn, og derfor har den vært utgravd, og den var utgravd så tidlig som i 1927 og 1929. En Johannes Bø, som kom fra Universitetet i Bergen og grov ut den i lag med en assistent. Og Helga Eriksen, som nå er en veldig gammel dame, snart 100, tror jeg, hun husker dette. Hun forteller at hun kunne huske hvordan det var og hun var og så på når de grov der borte. Og Johannes Bø, han bodde i Foldrøyhamn og gikk etter frem og var ute der og grov ut i 2 år. Nå har jeg da sjekket opp litt nyere opplysninger, for noen år siden så kom det en masterstudent, og jeg ble kontaktet, jeg var og viste den hele handen til henne. Hun kom fra Universitetet i Bergen og heter Camilla Bommen, og hun skulle skrive om hellere i Sunnhordland. Og hun har faktisk, uten at vi har fått noe tilbakemelding, hun har skrevet veldig, gjort veldig interessante ting. De har undersøkt litt mer hva Johanne, de har ikke grovet der nede. Det er ingen som har lov å røre den. Den er forferdelig gammel, da må alle huske. Den har ikke lov til å ta med seg ting derifra. Men hun har da vært i arkivene og sett på det de fant den gangen i 2020 og 2029, og så har hun fått se 14 dateringer av det. Og det er litt stilig hva de har funnet. Hun skriver i den rapporten som ligger ute på nettet også, de har funnet en bronsebit, det har vi hørt om før, kanskje en amulett som var pakket inn i et stykke tøy, en rekke skar av keramikk, og da kan vi gå litt ned her og få dette illustrert, for det har jeg jo puttet inn her, en beinkam, en
en klebersteinsgryte, og altså da en amulett som var pakket inn i et stykke tøy. De har funnet vanvittige mengder med avfall som er kastet ut av helleren, og som ligger som bosshaug utenfor. Og i den haugen, der, jeg må nesten lese det, der finner de østers, blåskjell, olbogesnigel, strandsnigle, krabbe, husdyrbein av hest, storfe og sau, hjort, oter og steinkobbe, torskefiske som torsk, sei, hys, lyr og mange andre fiskebein. Og når det gjelder fugl, så har de altså da funnet storskav, lomvi, lunde og en utdød fugl, gærfugl. Og den fangen der på sommeren, så da vet de at denne helleren har vært brukt på sommeren. Altså de finner da at dette har vært maten til disse folkene, det er da de har holdt på å ete i gjennom hundreårene som de har brukt den. Og de mener at de har brukt denne helleren som er på Bømlo på linje med Setrahelleren på Langevåg. Det er de to funnene som av hellere her, av Verkelø, som har vært bosett og betydningsfulle. Og denne helleren har kanskje vært brukt på sommerstid av folk som var bosett andre plasser, som sånn jakt, at de oppholdt seg her når de fisker eller jakter. Og nå er vi altså også fremme til den tiden som da vi fikk skriftspråk, runene. Og det en vet faktisk, er jo det at ut av denne tiden springer og det er opp, bak her finner vi opprinnelsen til eventyrene våre, mytene, segnene. De er så gamle, helt tilbake her, for de står nevnt i disse runeinnskriftene. Så en vet at det, selv om en kjenner de fra middelalderen, har fått skrevet de ned da, så vet en at det var allerede begynt å være da de fortalte rundt bålene når de satt om kveldene, så var det disse fortellingene som jeg enda kjenner til, for det er i hvert fall noen av de. Og en annen ting som er veldig interessant er jo navnet Ostrabakken. For oster, hva betyr det? Osternavnet er i slekt, eller er det samme som vi har i Osterøy, og vi har det i Sotra, bare til dere der i omkasting som er vanlig i sånn språklig. Men, og da er et navn som de vet er fra jernalder. Og hva sier da oss om Ostrabakken? Så klart at det må ha vært kontinuerlig bosetning. Siden den tiden så hadde den jo faktisk ikke husket at den hette Ostrabakken. Hvis det er sånn at navnet ikke er påkommet senere, og det er jo veldig lite sannsynlig siden det er et jernaldernavn. Og oster betyr bratt batje. Og det er jo akkurat da det er der. Det er jo en veldig bratt batje med en hammer over som er veldig bratt. Noe som reiser seg bratt opp ifra sjøen. Så her er mye å gruble på og ta fatt i når man tenker på historien på forholdene. Vikingtid, der har vi ikke funnet på forholdene enda. Hvis man hadde lett, så var det kanskje. Men en vet jo fra skriftlige kilder da, at vikingene, baglerne og birkebeinerne farta at og fram i Stokksholm. De gjemte seg i Sidjavågen. Først gjemte baglerne seg for birkebeinerne, og så en annen gang var det et overfall av birkebeinere på baglere og så videre. De brukte Stokksholm. Så sannsynligvis hadde de jo vært innom og gjemt seg bakom fyrklubben, som jo ville være en akkurat like god måte å gjemme båter i middelalderen på som i Sidjavågen. Så kommer vi til mellomalderen. Og da har vi mange viktige ting her hos oss. Nemlig selvsagt selve gjestgiverstaden, Foldrehamn. Og det tenker på og mener er sannsynlig, for det vet en ikke noe særlig om før 1615. Men en vet at det må ha vært aktiviteter før, for at en vet om mange beskrivelser av Foldrehamn som er eldre. Som er, en vet om veldig mye som har foregått før 1615. Så det må ha vært hus og noe som har foregått der. Og det en tenker seg da er at det kanskje er et hospits. Og et hospits på den tiden, det var en sånn, rett og slett en plass der folk som var på reise kunne bo. Det var også knyttet til, gjennom drevet av
Det hadde også med pilgrimsvei å gjøre, men i like stor grad, sånn som på Spissøy, som var en spiseøy, eller som de mener han skrev som tidligere, der var det også, da vet han det var hospits. Og det kan jo likevel være hospitsøy, det har hett. Og jeg skal ikke nå gå inn på i særlig grad på et vrakfunn som viser aktivitet, at det må ha vært en veldig viktig plass lenge før 1615, nemlig et kjempeviktig vrakfunn. Sjøfartsmuseet i Bergen har Rundeskatten, og da befunnet der oppe som ene ytterkanten sin, og Foldrøy nå, og dette vrakfunnet Foldrøy-skipet som den sørlige grensen for sine interesseområder, så å si, og det er de to utstillingene der, de to store funnene på Vestlandet. Og grunnen til skal Jan Gimli snakke om. Grunnen til det har å gjøre med at en har så få funn fra denne perioden i det hele tatt i Norge, og båter særlig fra den tiden. Og så, her har vi en mulig gjengivelse av i hvert fall hva måte Foldrøy-skipet så ut på. Så har vi kompassroser som også daterte til den samme perioden, 1400-tallet. Og det er nesten ikke aktivitet i Norge etter svartedauden. Det er veldig spesielt at det er funn her som viser at det faktisk foregikk ting selv i de veldig mørke 100-årene etter svartedauden. Jan Willi skal gå inn på dette. Utgangspunktet er denne flotte havna. Vi har gjestgiverstaden som må være mye eldre. Og vrakfunnet som er dokumentert og omskrevet og omtalt. Bare ikke så mye fokus på det her i Bømlo kommune, kanskje. Vrakfunnet, det er datert til sånn pluss minus 100 år i forhold til 1420, for de hadde dårligere C14-datering når dette ble funnet på 60-tallet. 20 meter langt, 5,6 meter bredt, i veldig god stand. Og hvorfor lå det da? Hvorfor lå det da på havets botten, nede i haven? Hvorfor er det noe så verdifullt som et skip? Da kan du gruble på. Et mulig svar er så klart svartedauden. At de kom fra Bergen med svartedauden ombord. Eller fra utlandet. Kompassrosa kommer Jan Willi til å snakke mer om. Så jeg skal bare gå rett over på seilskutetida. Men før det, som jeg nett sier, at vi har andre plasser på Foldrøy nå, for eksempel Batjen. Den hette på gamle kart Limovnsbatjen. Og en limovn, det er en kalkovn. Det kalkordet begynte de å bruke, kom fra tysk, og de begynte å bruke det på 1600-tallet. Så limovn er altså en kalkbrenneovn. Og da mener de må da sannsynligvis ha funnet sted, siden de kaller plassen for Limovnsbatjen. Til det står bare helt frem til det ble Batjen. Jeg muser nesten pusten av denne. Det er limovn også på Gassasundet, og det står en limovn rekonstruert sikkert på Moster. Så har vi da seilskutetida, som det ikke heter i noen andre historiefortellinger enn i Foldrøy-historien. For seilskutetida er ikke en egen periode, det er selvsagt dette heter helt andre ting når historikerne snakker om det. Men for oss er jo dette den tida når de store seilskutene drev og farta på Bergen og resten av verden, og da kom de inn, den faste ruta deres var å komme inn, Bømlafjorden, og så kom de opp gjennom, og gikk de inn av Kjærs nyleie til Bergen, og da kunne de ikke gå på natta, så de måtte legge seg til, og de måtte ha veldig gode oppankringsforhold, og da fikk de i midler Foldrøyholmen og Fyrklubben. Der la de seg inn for tødde, og så slapp de seg ut på rett vind og rett strøm når de skulle videre. Og så hoppte de i lettbåten og inn til Foldrøyhaven. Ok.
Jeg skal heller ikke gå mer inn på dette, for da tar Jan Willy seg av. Her overlapper vi litt, men Foldrøy finnes på de aller eldste kartene, helt tilbake til 1400-tallet. Så står Foldrøy nevnt lag med Bergen. Så viktig havn var med på veien til Bergen. Fortøyingsmerket kommer også Jan Willy til å snakke om, men her er i alle fall, dette er nok nyere oppmaling, så vidt jeg skjønner, men i alle fall er det her de lå for fødde imellom Holmen og fyrklubben midt i Sunde. Og så var det dette nesten forliset, som Jan Willy skal gå skikkelig grundig inn på. Det er den ene historien på Foldrøyene av de gamle, som vi har skriftlig kjelde på. Så derfor blir det ekstra skøy, for det at den kan faktisk dokumentert hva som foregikk. For det er faktisk, en møte folk, og en møte hva de er redde for, og hva de tenker, og sånt som er spennende når en har drivet med historie. Så... For översikten nå, nå måste jag översikten på klockan. Alltså någorlunda bra detta. Så är vi på gästgivarstaden på 1800-talet. Den fortsätter ju. Och i övergången 1700-1800 så är det en väldigt, väldigt gripande historia om en dama som heter Rebecca Katarina Lyneberg Köster, som gifta seg med den 20 år eldre eieren nede i Foldrøyhamn, som da var skipper, som reiste reiste mellom Østlandet og Bergen med oppvakt etter fram. Han hadde vært gift tre ganger, hadde mistet alle konene, hadde flere døtre, og han fant en unge kone i Bergen. Og hun, dette kjenner dere sikkert til, og dette er jo formålet til, for nå, så sent som dette, så kommer da våre forfedre inn og befolker Foldrøyene, for å si det sånn. De tidligere, der har de kommet og gått og kommet og gått. Men nå er det den slekten som både jeg og veldig mange her har en grein tilbake til. Nemlig denne Rebecca Katarina sin etterkommere. For hun fikk fem unger, og... hennes historie var sånn at hun var utkjent i Bergen. Hun var en halvt tysk, halvt norsk slekt. Hun hadde gått hen og funnet seg en fyr som hette Johan Fredrik Gelmøyden fra Nord-Norge. Og han fikk hun en unge i lag med. Men han forsvant. Han reiste tilbake til Nord-Norge antagelig. Kunne han av en eller annen grunn ikke gifte seg med henne. Han var sannsynligvis gift, men hun oppgir han som far når hun fører ungen. Og fire år gammel dør denne lille jenta hennes, og hun er utkjent for videre giftermål i Bergen. Da kommer denne skipperen fra Foldrøyene, gjestgiveren. Han trenger en driftig kone. Han ser at denne her sikkert, selvsagt, fantastisk dame, som han da frir til og tar til Foldrøyene. Og han tar også med svigermor, som er på hans egen alder. Som han vel så gjerne kanskje kunne gifte seg med, siden han allerede hadde en høy med unger da. Men i alle fall så overlever denne Rebecca Katarina mannen sin og gifter seg på nytt, og han også dør. Hun driver Foldrøyene og Foldrøyhavn veldig bra. Da blir det en veldig god tid når hun er der. Så henne kunne vi godt ha hatt en hele dag om, egentlig, siden og etterkommeren er der. Ja, nå har jeg mistet litt kontrollen her på notatene mine. Men Jorunn Holland Aasland har skrevet historien hennes i en liten bok som jeg kan få kjøpt for noen år siden. Veldig kjekt å lese. Hun går veldig grunnlig inn på etterkommeren og alle slektene som springer ut herifra. Ja, så har vi Hans Nilsen Hauge, han dukker opp på besøk. I 1801, han har fått forbud mot å reise, men da bryr han seg ikke om. Han sitter i Drammen, i Bragenes i Drammen, og så kommer denne gjestgiveren på Foldrøyene forbi med last, og så blir han med til Bergen. Og så ligger de da, og de fikk ikke, de måtte gå til land som ligger, for de hadde ikke bør nordgjørende. Så da var han flere dager, sannsynligvis hadde han kanskje noen møte nede i Foldrøyhavn, som man hadde alle veier.
Han skriver, dette står i hans egne notater, at han var her. Ja. Det var leprasjuke på Follerøy nå. Min onkel, som var veldig, Bernt Folgerøy, som var veldig lokalhistorisk interessert, han fortalte om, da han hadde hørt, han fortalte, jeg har opptak av hans kunnskap som han gjenfortalte til meg, og en av dem var det at det var en familie med leprasjuke som prøvde å holde det skjult for å slippe å sende ungen til den gutten som var blitt leprasjuk til Bergen, på, som de måtte, på Sankt Jørgens hospital. Og vi kan helt sikkert, dette kan jo bli et prosjekt fremgjør nå, finne igjen denne personen i arkivene i Bergen. Ja, men da, det var 12 stasjoner på Follerøy nå, Follerøy Holmen, og Follerøy skole ble egen krins, altså Follerøy fikk egen skolekrins fra 1861, og vi fikk skolehus, som først stod på skolesøgen, og så senere ble flyttet her, som skolen står nå. Og så etter hvert, faktisk gikk jeg på den skolen, i lag med mange andre, alle mine år fra 1. til 6. klasse. Og da tror jeg akkurat når jeg får, så reide igjen. Uten at det er mange sammen i det hele tatt. Men det er så mye historie her, som dere skjønner. Og 1900-tallet står ikke tilbake. Vi har jo steinbrudd. Vi eksporterte granitt til både Bergen og til videre til København. Det var hermetikkindustri. Første verdenskrig vet jeg ikke helt. Jeg har noen sånne fortellinger fra Setre, da min bestemor vokste opp fra den tiden. Andre verdenskrigen. Etterkrigstida. Her kommer Jan Willit sterk tilbake om en stund. Men, tilbake da, den siste delen av dette foredraget mitt skal handle om 1650. Så da gjør vi et djupdykk, går tilbake, tilbake til før opplysningstida, til en veldig ukjente tid egentlig, 1650. Hva foregikk da? Og det som er, som sagt, er grunnen til at en finner noe om livet på Follerøy nå, er at det er disse rettsprotokollene om disse sakene som ble ført mot en dame som bodde på Follerøy nå, Ingeborg Olsdotter, som bodde med sin mann, Jens Ommundsen. Og de bodde på Hålå, som jeg sier, nærmere bestemt på en, var plassen deres kallet Sandvegen. Og det var en plass under Setre. Altså bakgrunnen, for vi må litt tilbake til litt raskt risse over hva som foregår nå. Dette er ikke lenge etter reformasjonen. Den kom jo i 1637. Og med reformasjonen så kastet jo Norge og ble protestantisk, og vi kastet ifra oss all tro på helgene, på skjærsild, på prestene sin voldsomme betydning for at den skulle komme inn lykkelig inn i det neste liv. Der ble jeg da forkastet, og vi sto plutselig overfor en helt ny tenkemåte. Og dette skjedde i 1537. Så går det veldig kort tid, står det i alle bøker om denne historiske epoken, så harna det til, både i katolske land og i protestantiske land. Det harna til på den måten at en kunne ikke la folk plutselig en grunn til å bestemme selv hvordan de skulle tro. Det var jo alt for risikabelt. Det vil jo, den nye kirken og den nye innrettet kirken vil jo selvsagt også ha kontroll med at folk gjorde som de skulle. Og det er da lys disse svære hekseprosessene som kom, må forstås. For at en måtte sette opp regler for hvordan folk skulle oppføre seg. Hva som var gangbart, hva linjen ikke skulle trø over. Og hvem skulle passe på det? Folk begynte å passe på det selv. Sant? En begynte å passe på hverandre, om en gjorde som en skulle, eller ikke. Og jeg leste nettopp at når hekseprosessene tok slutt, så var det faktisk ikke på grunn av folk flest, for de klagde andre for å være hekse helt langt ut på 1800-tallet. Men det tok slutt. Denne i 1650 er den siste hekseprosessen i Sønderland.
Og grunnen, skriver de, er at det har vært mer opplyste embedsmenn. De slutter å høre på folk som anklager hverandre for alle disse fæle tingene. Sånn at det har vært mye vanskeligere for folk å få noen dømt, sånn at de slutter med det, rett og slett, selv om de prøvde, altså i flere hundre år etterpå. Altså, prosesser mot de som frykter ikke holdt seg til den rette troen. De sto i kompaniskap med djevelen. Dette skjedde over hele Europa. Hekseprosessene, eller det blir ikke kalt hekseprosesser, det er et nyere navn, men trolldomssaker. Og når jeg var liten, så ble det fortalt her på Foldrenå, visste alle om at det hadde vært en heks på Hålo. Men vi visste ingenting mer om det, egentlig, i hvert fall ikke jeg. Og min bestemor kom fra den garen Setre, som hadde Hålo som plass under seg. Men bare hørte, ok, det har vært en heks på Hålo. Da hørte det var jo litt skummelt. Selvsagt, finnes det ikke hekser? Det må han jo bare huske å ha helt klinkende klart for seg. Så hva var det som foregikk? I disse prosessene som skjedde, så sto folk frem og vittnet om alt mulig som denne Ingeborg Olsdotter stelte i stand. Og dette her er et håndlaget lite kart, som ikke, nå trengs i alle fall pennen. Her er bare noen av de garene som var her i 1650. Det var Setre, som ligger helt sør, og med Hålå, som ligger nærmere sjøen. Og da var det en, og Hålå heter det ikke da, det heter Sandbakken. Og der ligger Batjen, som var en plass under Hålå. Skogadalen, som var en plass under Ørevik. Ørevik var en gar, det heter Bondegods. Setre var Bondegods. Foldre Øvre var Bondegods. Og i Foldrehaven, der lå det en gar som heter Underflatnes, som var Bondegods. Jeg har ikke skrevet den her. Men Foldrehaven, altså gjestgiveriet, var faktisk under Foldre Øvre. Og ble litt senere på 1600-tallet selt til... selt, de ble slått sammen, sånn at eieren på Underflatnes også ble, altså det ble en gar. Hvordan så disse garene ut? Veldig fort nå, selvsagt ikke sånn som i dag, men veldig små og usle hus. Ingen her hadde noe svære flotte gashus, utenom kanskje muligens at det var litt style på denne på gjestgiveriet. Men veldig mye enkle hus, torvtak. Disse er bare tatt herifra og derifra, har jo ikke noe med Foldrenå å gjøre. Det var røykstove, det betyr at de ikke hadde ovn og pipa. Det var først året åpne ildsted på gulvet, og med en jorde i taket, som røyken gikk ut gjennom, så de var veldig røykfylte. Og hvis ikke de, som en tid, lukket de jorden, og så var, for det regnet, så måtte de vært det enda verre. Og det var lite glas, det var forferdelige forhold inn i disse husene. Dette her er noe som var et sånn mellomledd før de fikk pipa på ovnen. Det var røykovner, og der gikk røyken ut i rommet. Men de var i hvert fall murt inne, bålet. Og Eilert Sund, som var rundt på 1800-tallet og undersøkte byggeskikker i Norge, han var faktisk også på Vestlandet, og fant ut at vi var mest tilbakestående av alle deler av landet når det gjaldt å utvikle husbyggingen. Mens andre fikk tak i peiser, eller begynte å bygge peiser med pipe, så var en her på Sør-Vestlandet, var det veldig lite med det. Helt til det som fikk jernovner som en fikk importert, og vi fikk pipe ut. Sånn at dette har nok vært sånn det har vært rundt på garene. Og det er ikke løye at en fikk mye lettere sykdom, ekstra mye i Sør-Vestlandet, med de forholdene som var. Klær! Bare sånn, husk at de ikke gikk med flosset og blonde rysje. Husdyrene som fanns på den tiden var jo veldig viktige, og de møtte meg igjennom et litt øyeblikk nå, i hva de ulike folkene på Foldrenå og eikte. Men det var jo geitesaue, hest, det var veldig dyrt og veldig sjelden, og kyr, som også var voldsomt verdifullt. Hva åt de? Hele poenget med dette her er egentlig å vise en ting som de ikke åt.
som berget folk i alle 100 år etterpå, nemlig poteter. Poteter var ikke kommet til landet, da hadde de ikke å ete. Så da, og da har jo vært voldsomt mye skrøpeligere for folk på denne tida, når de måtte basere seg på korn for å få karbohydrater. Og korn vokser jo ikke godt hos oss. Og i tillegg må vi huske på at det her er det faktisk, er vi midt inne i det som heter den lille istid. For fra 1500 til 1700 så ble det forferdelig mye kaldere klima i Norge. Og isbreene vokste, og vinteren var lang, og sommeren var voldsomt kort. Sånn at det var jo ekstra vanskelig å livberge seg her på våre kanter, med der det er vanskelig nok å dyrke korn. Men det var havre da de brukte, og de åt veldig mye grøt. Og selvsagt veldig mye fisk. Så var det trolldomsprosessene. Ingeborg Olsdottir, hun bodde på Forrøyna i 2 år. Og da ble hun dømt og brent. I rettsprotokollet så møtte vi folk fra Forrøyna i disse årene. Så hva skjedde først? Det som skjedde var det at Ingeborg Olsdottir, hun var født, sannsynligvis står det, tidlig på 1600-tallet. Hun var gift med en mann som heter Jens Ommundsen. De hadde ikke unger. Og det var nok både bra med det livet de levde, men også selvsagt noe som heftet ved henne. Noe som gjorde at hun ikke var et skikkelig kvinnfolk på en måte. At det ikke var, det var ikke noe positivt for henne i den videre historien. Og hun levde rett og slett av trøgleri, og det betyr tigging. Og hun var nok for de aller fattigste lagene i befolkningen. Og da sier jeg ikke lite på 1600-tallet. Ingenting å leve av, unntatt, det finnes ingen sosiale ordninger. Og hun har helt tydelig absolutt ikke noe sosialt nettverk. Men hun har denne mannen som er en slabbedask uten sidestykke, viser det seg. Han gjør jo absolutt ingenting for å skaffe mat, kan det virke som. Hun ble utvist fra Bergen i 1648 med dom. Fikk ikke komme tilbake til Bergen. Det må ha virkelig ha vært et stort problem der. Og hun drev, og hennes tyggeområde var i mellom Bjørnafjorden og Bømlafjorden, står det i rettsprotokollene. Og hun kommer da med en lekter med huset sitt på, og så prøver hun å få sette det opp i Fitjaøyene, Engesund. Der blir hun nekta. Så kommer hun til en plass som en sånn dame, selvsagt, som lever av tigging, som ikke kan bo på i et ødslikt område der alle bare dyrker jorda og driver med sitt. Hun trenger en plass der det er action, der folk kommer og går, der det er liv og røre, noen å tigge av, noe som skjer, noe som... hun kommer kort og godt til Forrøyna. Og så får hun lov å sette opp huset sitt på plassen Sandvegen, under setet på Forrøy i 1648. Og hvorfor fikk hun lov til det? Det kan faktisk godt hende at hun kan ha vært i slekt med folk på setret. For det er veldig vanskelig å forstå hvordan Halvor Setresannheter kunne gi henne lov til dette. Og da skal vi se om han angrer kraftig på. Hun reiste rundt og tigget, ja. Og så ble det reist denne trolldomssaken mot henne i januar i 1650. 2. januar ble hun satt i fengsel på Skrivergarden på Stord. Og hvem var på Forrøyna på de gårdene jeg viste i sted? Nå, dette er bare de som er gårdene som er bondegårder da, ikke plassene. Mikkel Folgerøen, han er 37 år, han bor på Underflatnes, nede på i Forrøyhaven. Selve Forrøyhaven er ikke nevnt som i disse trolldomssakene. Så hvem som, det står heller ikke helt klart hvem som drev der på denne tida. Så det er ikke noe med dette. Han på garen. Han var gift, men vi har ikke fått oppgitt navnet. I en sånn telling som foregikk i 1657, så da har han 4 kyr, 2 ungnaute og 5 smale. I tillegg til at han må fiske og dreve på som andre. Og skaffe seg... Og selvsagt prøvd å dyrke korn. Halvor Setre, Halvar blir han kalt i bygdabokja, men det ser ikke ut som det er riktig. Han var 45 år. Han var gift med Inger.
Og han hadde en hest faktisk, som er jo en svære greie. Han hadde 4 kyr, 2 ungnaut, 4 smale og 2 geiter. Og så er det Nils Ørevik. Det er ukjent hvor gammel han var, og hvem han var gift med. Men han kommer også med anklager. Han er også blant deg. Alle disse tre her er de som anklager Ingeborg Olsdottir. Han har 5 kyr, 2 geiter og 5 smale. Så har vi en som jeg bare har skrevet med grått, for at han var ikke med på anklagingen. Men det er han som da er på Foldre Øvre Garen. Han heter Jakob Larsson Vikanes. Han er 25 år bare. Han har en lang historie på Foldrøyene framfor seg, men han er nå nettopp kommet. Av en eller annen grunn er han bare 25 år, men driver garen. Og han er gift med en som heter Jorunn. De har 7 kyr, 3 ungnauter, de har 1 hest og 4 geiter og 3 smale. Ok. Men han var altså holdt seg vekk ifra anklagingen. Hva skjer? 4 rettsmøter. Det første, det var på Engesund Gjestgiverstad. Og det står i protokollen at lensmann Laurus Totland ut i rette førte et kvinnfolk ved navn Ingeborg Olsdottir fordi hun skulle være beryktet for trolldom. Og så skjer det et nytt vårting og en ny rettssamling. Og i alle disse 4 rettsmøtene så blir Ingeborg dratt fram, og hun blir anklaget. Hun blir anklaget sterkere og sterkere av folk rundt seg. Og hvis det er tid nå, så skal jeg lese litt. Orker dere det? Ja. Jeg kan jo bare gå hvis dere ikke vil. Eller snart ferdig da. Men det er jo litt det som er litt poenget da. Hør hva de sier, disse folkene som bodde på Foldrøyene på denne tida. Hva forteller de om det? Jeg skulle ønske den var litt bedre. Først sto nu Mikkel Folgerøen fremfor retten, og han var i Frøndaflatnes. Og provet at han en gang for 2 år siden var kommet inn i kjenneri, at han en gang for 2 år siden var kommet i kjenneri med hennes mann. Etterpå var så mannen gått hjem og hadde sagt det til konen sin, altså til Ingeborg. Men dette befant henne ikke vel. Hun kom snart til Folgerøen og gav seg i kjenneri med Mikkels kone. Og herunder lovte hun at han nok skulle få en ulykke før året var omme. Dette var om våren, og hun stod da nede i hans fehusdør, altså i fjosen. En 6 ukers tid etterpå, merk da, 6 veker etterpå, går dine damer fremdeles rundt og venter på at noe vondt skal skje. En 6 ukers tid etterpå mistet han sin eneste ku. Og dette, på denne tida er det altså hans eneste ku. Og dette gav han henne fullkommen skyld for. Etter hans beretning var det gått merkelig til. En morgen som hans kone sto og lot sitt fe ut, og som hun sto og så efter det, da tøkte henne at det kom som et drønn og et stort vær i luften, hvorfor hun så seg om hun kunne blive noe var. Derfor nam hun slett intet, men det var ganske stilt. Men som hun så sto, så hun at det kom et slags neder i en lynghaug, så både markens gress og lyng fløy opp. Med det samme kom koen der til haugen, hvor den straks styrtet og ble så tykk og stor at 7 folk neppe kunne bære den. Og var den både frisk og feit før dette. Ingeborg tilstod at hun hadde talt med konen i flosdøren, men nektet å ha lovet noe ondt eller var noen skyld i dette. Altså, 6 veker etter denne episoden, så dør kua der nede på Underflatnes, og det skjer, det kom en virvelvind akkurat i det øyeblikket det skjer. Det er det som er saken. Dernest provet Halvor Sætre at Ingeborg for omtrent 2 år siden, den tid hun førte sitt hus dit, det er jo der hun fikk lov å bo, var hos ham et par uker mens huset ble satt opp. Da hendte det seg at hun drog bort en morgen uten mat. De hadde hørt henne murre om at hun aldri hadde gått fastende fra noen manns gard før. Og til folkene hans hadde hun sagt, det skal ikke, hun skal vel få betaling for det. Halvannen time etter fikk hans kone et sting i brystet,
Og det hadde hun fra den tid, som var omkring Mikkelsdags tider, og til etter jul. Hver dag fikk hun det liksom nedfallssort, og det hadde aldri skjedd hverken før eller siden. Og for dette ga han henne fullkommen skyld. Hun nekta selvsagt at hun hadde noe med dette å gjøre. Og så kommer et vittne til som er veldig vanskelig for henne å verge seg mot. Hennes egen mann opptrer enda med klagemål mot henne. Med full bokared, og det betyr at han legger hånden på Bibelen og sverer til dette er sant. Vittner han var der en gang hentet på Hidle, for da er de enda på rundt å reise. Her hadde husmannen gitt med stølen, en kveld gitt han tre fisker. Neste morgen gikk hun fra ham ved døvermålstider og forbød ham å koke fisken før hun kom igjen. Men det ble lenge, han ble sulten, og han hadde ingen annen mat. Da sa Gjettmen til han, kok fisken og la djevelen være så koneredd. Så gjorde han det, men da han hadde spist et stykke eller to, fikk han ondt. Og han ble så syk at han var døden nær. Så ble han liggende til konen kom igjen. Da sa hun, ja, nå er rett til pass, og nå kom det som det skulle. Og dette er da igjen, han gir boker ed på at hun har trollet han til å bli syk. Og så kommer det masse klager ifra folk som ikke er fra foreldre nå. Hans Valhammer, Kjersten Jakobsdatter, og så videre Laurits Vespestad. Folk har vært borte inne, de har truffene på uteplasset, altså på gjestgiveriene. De har kommet i krangel med henne, hun sier ting. Hun slenger med lippa for å si det sånn. Så det andre tinget. Det er 6. mars. Da er det... her ble nu Ingeborg Olsdatter for andre gang ført i retten av fogden, og klagemålene mot henne økes. Og nå kommer Halvor Sætre nemlig å gjøre det som heter altså fullbokered, som er det at han sverer på Bibelen, at det han hadde sagt på Engesund var sant. Og så kommer 12 navngivne menn fra Moster og Brennes sogn og vitner om at hun har dette dårlige ryktet på seg. Det tredje tinget, da er vi kommet til Lev og Gefitja. De tidligere prover mot henne ble opplest. Hennes synderegister ble dessuten betydelig forlenget. Og her er det da en lensmann som er kommet til, som forteller de mest vanvittige ting. Og så kommer noe som er veldig spennende, nemlig. Det er nemlig en kremmer som heter Hans Christensen, og nå er han ikke forrøyer, men jeg må ta det med likevel, for dette er så spesielt. Han har vært i klammeri med henne for hun tigget. Han var på en gjest, han var på en eller annen plass, og han hadde fått i svære kveite. Og så tigget hun og sa at hun ville ha kveite og sånn. Og så kastet han 2 stykker til henne, men det var 2 dårlige stykker. Så hun heide tilbake i båten hans og sa at hun ville ha mer, hun ville ha halva kveite. Og da hadde han ikke gitt med, og så skjer følgende. Dette var en lørdag. Onsdag morgen deretter fikk hans beste ku ondt i det akterste venstre lår, så den aldri mer kunne stå på foten. Og fredagen måtte han slå den ihjel. Da han flodde den, og dette er det som har gjort inntrykk, da han flodde den, var den på det angivne sted likså blå som maneter. Så han ikke kunne skille huden fra kjøttet. Og så kom det aller verste. Og da han skar den opp, da kom der en levende ting med 4 bein ut av det tykkeste kjøttet. Det hadde øre som en mus og hodet som en orm. Og det som er saken er jo at grunnen til at dette er så spesielt, er at det er akkurat sånn som de sa ute i Europa når en ku var død og de frykta at det var en trollkone som hadde gjort det. Da er det akkurat ditt at når de slakter den, så er kjøttet blått, og så kommer det dyr ut av kloen. Og da er liksom, altså dette er ikke noe da med andre ord som de tar bare ut av, de selv har opplevd. Dette her er et skikkelig bevis på, et europeisk bevis på at det er farlige ting som foregår, rett og slett. Så kommer en Silver Bussesund, en fyr som går på land,
rett nedenfor plassen deres på Hålå, og skal lade vannet sitt, og da ut av steinene som han pisser på, rett og slett. Men da kryper det vilt av smådyr og forferdelige ting, så han må kaste seg opp i båten igjen for å unngå dette. Jeg kan jo holde sånne et tangloppe. Men altså, en måneds tid efter den 29. april er retten forsamlet på Kyvik på Stord for å dømme i denne sak. Og da skjer det som to foreldre er veldig da helt involvert i. De leser opp alt det tidligere, og så sier Mikkel, og så er det Mikkel Folgerøen gjorde sin ed på det han hadde vittnet i Engesund, og så gjorde både han og Halvor Sætre gav henne fullkommen trollkonesak. Og uten at noen gjorde det, så kunne de ikke dømme. Det var noen som måtte stå som anklagerne, og det, da hette det å gjøre fullkommen trollkonesak. Så den Halvor Sætre, så hadde gitt en plass å bo, og denne Mikkel nede i Foldrehaven, de gjorde det endelige grepet for å få det dømt. Og det går selvsagt sånn som det må. Da, efter disse før oppleste over Ingeborg Olsdatter forvervede prov, står det i rettsprotokollen, vitnesbyrde beskyldninger og tre sogns alminnelige skussmål på to offentlige tingsteder, deres formedels flittig overveielse og betraktelse, sånn skriver de på den tiden, hvorav erfares at hun har lovet mange godt folk ondt, som dem er også vederfaret, hvorfor en del har givet henne fullkommen sak, så og de onde rykter og prov, mening man giver henne fra hennes barndom og inntil nu, i det alle har befryktet henne, da fryktet for henne, og så står det, ondt har hun lovet, og ondt er efterfullt. Da kunne vi ei rettere rakte, sier dommerne, enn hun jo ut i trolldomskunster er skyldig og forfaren må være. Hvorfor herom således for retten har avsagt, at hun bør straffes på hennes liv til bål og brand. Sånn vet vi jo at det gikk. 21. mai 1650 så ble hun brent på Fogdegården på Horneland på Stord. Hun var selvsagt ingen som forsvarte henne, hun hadde ikke forsvaret, bare anklagere. Men hun anklager ingen andre. Hun ble faktisk torturert, mens da ble alle som var anklaget for trolldomssaket, men hun anklaget ikke noen andre for å være med på det. Og Bødel fra Bergen, det er det tristeste, den siste setningen. Han fikk 6 riksdaler fra jobben. For de 6 riksdalerne kunne hun fått seg en ku, og så kunne hun klart seg helt fint. Og så kan den med helt til slutt bare si, hvorfor skjedde dette? Det er jo ikke sånn at folk på Foldrøyna er slemmere enn andre, eller at noe... Det er det at det på Foldrøyna skjer dette, for det at Foldrøyna er en så sentral plass. Men hun kommer utenfra og inn i et samfunn helt uten sosialt nettverk. Hun har ikke... Det er mye vanskeligere å anklage en nabokone med en svær familie rundt seg, men hun har ingen. Og mannen, han er med på anklagene. Han påstår i retten, jeg leste det ikke, men han påstår at han har prøvd å gå ifra henne, men da blir han syk hver gang. Det er litt av en type, ellers ligger han hjemme mens du er ute og tigger. Og hun var jo til bryderi med ting, og hun var veldig uredd og veldig frekk. Når hun fikk noe, så hev hun det tilbake og sa hun ville ha mer. Hun spilte et veldig høyt spill. Hun spilte på folks i overtro. Og det vanskelige ting skjedde, det er en annen ting. Folk var jo helt, hva skal jeg si, de vaklet jo alltid på, alle sammen, på randen av økonomisk ruin og undergang med alt som kunne skje. Det var dårlige tider. Hvem skulle ta ansvaret for det? Veldig enkelt å si at det her er det noen som har, det er ikke jeg som har spilt den kua dårlig, den er blitt forheksa, rett og slett. Den historiker som heter Rune Hagen, så sier jeg noe veldig viktig. Han sier at det finnes to forskningstradisjoner på hekse. Det er nemlig de som forsker på det som om dette var noe som skjedde i 1650, som ikke kunne skje i dag. Helt umulig. Dette hører til deres tenkemåte. Vi er opplyste og rasjonelle. Og så er det den andre
grupper som sier dette kunne veldig godt skje i dag, for dette den typen kreft i folk som kan slippe løs. Hvis den bare klima det rett her, og det lov til å oppføre seg på den måten. Så da kan vi jo tygge litt på alle sammen. Han bruker nazismen som parallell da til dette. Yes. Men da skal jeg gi meg, og nå vel... Ja, tida var 13.00. Sjøen. Takk for det. Jeg sier at det blir nytt foredrag klokka 14.00. Da skal Jan Willi ta tråden igjen, starte på 1400-tallet, men kommer mye lenger frem i tiden.